Se bra ut da, Bjørn. Bæsj! Nei, men da går vi ikke ta. Da får du velge side. Stille følgende lag. Står, da begynner Herman. I mål, Vebjørn, Sjåstad. Da er siste heimekamp for året over. Det blir 2-2 mot Hødd etter å ha kommet bakfra til å hente opp 2-0. Hva er din første reaksjon? Ja, det er litt samme som skjer. Jeg tror dette kamp er litt bilder av hva som skjer i nesten hele sesong. Vi har gjort 2-2, og det er veldig vanlig for oss, men jeg føler vi hadde full kontroll av kamper, men vi lagt sjanser etter sjanser etter sjanser, men vi trenger 10 sjanser for å skåre et mål. Hødd første gang de hadde en sjanse, de skåret 1-0. Andre gang de hadde en sjanse, de skåret 2-0. Og da etter det, jeg ikke husker ingenting mer, kanskje. Så det var litt frustrering om vi skulle vinne, men vi som lag kanskje vi kunne gjort mer, men realiteten, det var en litt små margin, små percentage at vi kunne, hvis alle andre lag vinner, vi kunne gå ned i divisjonen, kanskje. Så vi var også litt, en poeng, det var nok for å sikre vår plass i tredje divisjon, og jeg tror det var enda mer viktig i stedet av slå Hødd, fordi hvis vi trenger poeng borte mot KFK, så kunne det bli enda mer vanskelig. Så på slutt vi kunne gjort mer, tror jeg, men vi føler at det var bedre å bli litt mer forsiktig. Hvor viktig var den reduseringen før pause? Ja, det var viktig, men realitet, vi føler i garderoben av og til, det kan bli litt crazy, men det var kjemperolig, fordi vi hadde full kontroll. Vi bare gjør 2 feil, det er skort om disse 2 feil, så vi trenger ikke å bytte ingenting, bare fortsette å gjøre samme ting. Også tempo kunne bli bedre, men realitet, vi hadde full kontroll av kamper, så hvorfor bytte ingenting, eller... Thomas Hattrauge skårer med huet igjen. Ja, han startet å bli god. nei, men jeg føler vi... Thomas gjør en fantastisk kamp som nummer 10. Han er en veldig god offensiv spiller og masse innsats. Jeg tror han gjør det bra. Espen, fantastisk. Dagens beste. Ja, han var fantastisk, men jeg tror det var mange spillere det... vi kunne si at de gjort en god jobb. Jeg tror også Vebjørn gjort en veldig god jobb. Første kamp i sesong, og han var ikke nervøs eller ingenting. Full kontroll av alt. Kjempebra. Fredrik Muren kunne avgjort det. Ja, på slutt. Den kunne. Men hvis du tenker litt mer, det var masse spillere som kunne skåret mer. Vi kunne vinne 3-4-5. Men... Alt i alt, er du fornøyd med dagens kamp? Ja, fornøyd med prestasjonen, ja. Ikke full fornøyd med stillingen, men... vi sikrer oss i 3. divisjon, jeg tror det er viktig. Selvfølgelig vi vil vinne en lokal derby, men... vi kan dra til Kristiansund med lave skuldre. Ja. Så vi trenger ikke å reise hele veien med store... hvis vi ikke vinner, kanskje vi kan gå ned. Så det er ting er klar nå. Vi skal prøve å reise opp og få 3 poeng for å prøve å bli litt langere i tabellen eller få mer poeng. Bare det.